Det å være leder i norsk barnevern er en veldig krevende oppgave. Det vi ser er det at å da ha en god organisasjonsmodell fungerer godt som lederstøtte. Det finnes mange organisasjonsmodeller å velge mellom, men på det nasjonale studiet i barnevernledelse så har vi valgt det vi kaller for foretaksmodellen, eller helhetsmodellen, som er en modell utviklet av Erik Jonsen, Jan Ole Vannebo og Thor Busk. Det er en god modell fordi at den peker på sentrale dimensjoner ved fenomenet organisasjon, og den viser helheten i systemet. På et vis så kan vi si at en sånn god organisasjonsmodell fungerer som et veikart for lederen i utøvelse av sitt lederskap. Den modellen vi har, den består av fire subsystem. Det er koalisjonssystemet, ledelsessystemet, transformasjonssystemet og atferdssystemet. De her systemene fungerer sånn at de virker på hverandre, men at de også må forstås hver for seg. Og jeg vil gå gjennom hvert enkelt system i denne presentasjonen. Det første systemet som vi skal gå inn på, det er koalisjonssystemet. Det viser nøkkelinteressentene. En nøkkelinteressent det er en interessent, eller aktør eller person som har en interesse i saken, og som sånn sett påvirker resultatet av det vi gjør i organisasjonen. I barnevernet så har vi jo da det her forslag til noen nøkkelinteressenter. Det er ledelse, det er rådmann, det er ansatte, det er barn og familie, og det er fylkesmann. Vi kunne ha tatt med andre interessenter, for eksempel helsetilsynet, vi kunne ha tatt med media, men for analysen av systemet så er det viktig at vi ikke har alt for mange interessenter med i selve analysen. Koalisjonssystemet består derfor av de her nøkkelinteressentene. Og som leder i barnevernet så bør jeg ha en god oversikt over mine nøkkelinteressenter. Kjenn behovene deres i dag, og hvilke behov jeg tror de kommer til å ha videre fremover. I tillegg så må jeg også ha en god forståelse av hva de bidrar med av ressurser, av kompetanse, av utfordringer inn i dette systemet. I dag og fremover. Og jeg må ha en god forståelse av det vi kaller for harmoni- og konfliktfeltet. For det er nemlig sånn at de her interessentene har jo valgt på et vis å gå inn i en koalisjon for å løse en eller flere oppgaver sammen. Men samtidig som de da er enige om et eller annet, så har de også motstridende oppfatninger av hva som bør skje i systemet, hvordan målen skal jobbe med. Og derfor så har vi også da det vi kaller et konfliktfelt. Eksempler på det er jo den vanlige konflikten mellom rådmannens behov for å ha økonomisk styring og faget sine behov for å gi god veiledning av familien, godt forebyggende barnevern, også så videre. Men det da å være leder i det her systemet, det betyr da å håndtere de her motsetningene, sånn at den ut ifra forståelse av nøkkelinteressentene sine behov, klarer å lage et godt målbilde for organisasjonen som alle nøkkelinteressentene ser seg tjent med. Det andre subsystemet er transformasjonssystemet. Transformasjonssystemet i organisasjon, det er der at innsatsfaktorene gjøres om til belønninger, eller der vi da skaper resultatene i systemet. Transformasjonssystemet består av arbeidsprosesser, og det består av hvordan vi organiserer selve systemet vårt, organisasjonsstrukturen. Og det består også av hvilken type belønningssystem vi utvikler. Altså alt det som gjør at vi omformer, derfor ordet, transformerer bidragene inn fra nøkkelinteressentene til belønninger til interessentene. Som leder i barnevernet så bør jeg ha en god oversikt over de arbeidsprosessene som bidrar til måloppnåelse for hver enkelt nøkkelinteressent. Vi merker for eksempel veldig godt at som jeg sa i sted, en rådmann har andre behov for det her, hva som skal skje i det her systemet, enn kanskje en fagperson eller en familie. Og det der må balanseres. Det er også viktig å se hvilken type kompetanse som skal bygges inn i arbeidsprosessene.
Hvordan skal vi for eksempel jobbe med henvisningsprosessene? Hvordan skal vi jobbe med sakforberedelse til fylkesnemnd? Hvordan skal vi jobbe i omsorgsovertagelsesfaser eller krisefaser? Det at den har på en måte gode arbeidsprosesser som hele tiden kan forbedres, og som den jobber med for å forbedre, det inngår i selve transformasjonssystemet. Men også roller. Hvilken rolle skal jeg ha som leder, hvilken rolle har du som medarbeider, og så videre. Og rutiner og prosedyrer. Det vi ser i dag er jo at stadig mer av transformasjonssystemet også påføres, eller har tilgang til veiledere som sier hvordan disse her prosessene skal foregå, sånn at de blir mer standardisert enn det vi har opplevd tidligere. Det tredje systemet som vi skal se på, det er ledelsessystemet. Fordi at det er ganske klart for oss alle sammen, sant, at med de her ulike interessentene og de ulike interessentene sine behov, så vil det også være behov for et ledelsessystem som balanserer de her interessentene, som gjør at den enkelte interessent opplever at, at det er en rimelighet i bidragene og en rimelighet i belønningene fra de ulike interessentene. Ledelsessystemet er det systemet som setter mål for alle systemene her, og jobber med å få tydeliggjort målbildene som blir så godt bearbeid at de ulike nøkkelinstrumentene begeistres over målet og har lyst til sammen å være med å realisere målet. Og prøve å nedtone de potensielle konfliktene som er mellom de ulike interessentene. Som leder i barnevernet så bør jeg kjenne til hvilke mål som er formulert for de ulike systemene. Jeg må ha oversikt over og bidra til utviklingen av målindikatorer. Altså det, hvordan blir vi som virksomhet målt? Og jeg må ha innsikt i de problemene som ligger og må løses i de enkelte delsystemene. Det siste systemet som vi jobber med, det er det vi kaller for adferdssystemet. Adferdssystemet består av folk med kunnskap og følelser og verdier. Og som leder i barnevernet så bør jeg derfor kjenne til den enkelte aktørens kompetanse, motivasjon og kraft. Sånn at jeg vet at vi har den kompetansen og den entusiasmen som er nødvendig for å løse de oppgavene vi skal ha. Inn i adferdssystemet så ligger også ikke bare den enkelte aktørens mindset, men også det vi kan kalle for organisasjonskulturen eller organisasjonsmindset. Hvordan tenker vi? Og hvordan forstår vi de problemene vi først har, og hvilke verdier ligger vi til grunn for vår adferd. Hvilke barnesyn har vi, og hvilke utviklingssyn har vi, som vi bruker i det her familien og i forhold til de ungene vi jobber med. Dette her har med verdier å gjøre, og det har med holdninger å gjøre, og det tilligger da adferdssystemet. Er det gått gjennom de fire subsystemene? De her systemene kobles av ulike ledelsesprosesser, eller kjerneprosesser. Og da har vi seks av de prosessene. Vi har det vi kaller for bidrag-belønningsprosessen, den politiske prosessen, koordineringsprosessen, verdiutviklingsprosessen, profesjonaliseringsprosessen og ledelsesutviklingsprosessen. Det betyr at jeg som leder i en organisasjon, jeg utvider mitt repertoar som leder fordi at jeg kan gjøre noen ting enten med de ulike systemene, eller jeg kan gjøre noe med de her kjerneprosessene, så jeg kan påvirke organisasjonen gjennom de her systemene og prosessene. Det å være bevisst i prosessene og være bevisst i handlingsrommet og det repertoaret det gir meg, det er helt avgjørende for at jeg skal utøve god ledelse. Hvis vi ser da, den første pinedelen i den vi kaller for bidrag-belønningsbalansen, det er jo det at ledelsessystemet må se til at interessentene gjennom denne organisasjonen får tilfredsstilt de behovene eller de ønskene de har gjennom at transformasjonssystemet bygges ut for å løse nettopp de målene. Altså, som ledelse så må vi se at vi har prosesser, arbeidsprosesser som er rettet mot interessentene sine behov. Det er jo lett her å tenke seg at de prosessene ivaretar barna sine behov. Men vi ser jo også at en del av prosessene skal ivareta rådmannens behov, og så videre. Så hvordan vi da ser dette her, og hvordan vi sikrer denne bidrag, det vi kaller for bidrag-belønningsbalansen, det er avgjørende. Det er viktig at interessenten føler at, at det står et forhold
mellom det han bidrar med inn i det her barnevernet, og det belønningen han får tilbake, eller det han opplever av at sine mål blir realisert gjennom det der. Hvis det her blir en ubalanse, så risikerer vi at interessenten skifter koalisjon. Nå er det jo i barnevernet ikke sånn at alle sammen står fritt til å gjøre det, men vi ser det for eksempel i forhold til ansatte, at hvis ansatte i et barnevern opplever at de ute et bidrag står på hele tiden, og at det de får tilbake er mindre enn det de forventer, så skifter de barnevernstjenesten eller begynner med noe annet. Og vi er jo helt sikre på det at å holde dyktige folk er viktig i barnevernet. Samtidig så må vi også sikre en balanse mellom de ulike interessentene. Det ser vi når vi enten utvider organisasjoner eller når vi reduserer organisasjoner, at da må belastningen eller æren deles rimelig likt hvis at den skal unngå store konflikter mellom interessentene. Den andre prosessen vi skal se på, det er det vi kaller den politiske prosessen. Det er den som kobler ledelsessystemet og interessentsystemet. Det viktigste tingene der er at ledelsessystemet sikrer seg formelle og uformelle avtaler med de enkelte interessentene om bidrag og belønning. Hva er det vi forventer av bidrag? Hva er det vi forventer av belønning? Også i der så ligger det en betydelig behov for forhandlingskompetanse, sånn at vi ser at vi får folk med på laget, at interessentene slutter opp om de målene vi lager oss. Samtidig så går pilen andre veien, og det er også en viktig del i dette her, fordi at når jeg skal være leder, når vi skal utøve ledelse, så er det viktig at ledelsen har et handlingsrom. Og det handlingsrommet utvikles i samarbeid med nøkkelinteressentene. Hvis at den enkelte nøkkelinteressent her har lite tillit til, eller syns at ledelsessystemet gjør en dårlig jobb, så vil tilliten reduseres, og handlingsrommet også reduseres. Og vi ser jo veldig tydelig at ledere i barnevernet med stor autoritet har et helt annet handlingsrom, og har en mulighet til å gjøre ting, enn i situasjoner der handlingsrommet blir redusert, gjennom at autoriteten blir redusert. Media er jo en potensiell interessent her, og vi ser jo gjennom både netthets og på andre måter hvordan autoriteten, ikke bare til barnevernet, men til ledere av barnevernet reduseres gjennom at det fremstilles saker, kanskje både rett, men også urettmessig, på en måte som reduserer det handlingsrommet. Men som leder i barnevernet så bør jeg hele tiden tenke på hva gjør jeg i dag i forhold til de ulike nøkkelinteressentene for å opprettholde min autoritet. Sånn at et annet begrep på det her, det vil jo være makt. Altså, makt er jo ikke et ord som en gjerne bruker når en jobber i barnevernet, men det er helt klart at det er kobling mellom autoritet og makt, og i neste omgang også få gjennomført de arbeidsprosessene som en synes er meningsfulle. Den neste prosessen, det kaller vi koordineringsprosessen. Vi kunne også ha kalt det for en styringsprosess. Det som skjer i den prosessen, det er at ledelsessystemet setter mål for hva som skal skje i produksjonssystemet. Og samtidig, produksjonssystemet leverer informasjonsdata tilbake til ledelsessystemet om hvordan ting går. En viktig element der, det er måleindikatorer. Altså, hvilken type indikatorer har vi som måler effekten av det vi gjør? Der har vi sett at ledelsen i barnevernet har vært litt tilbakelent, litt for forsiktig, og at det i stor grad har vært andre nøkkelinteressenter som har definert måleindikatorene. Det er mye lettere å lage måleindikatorer for økonomistyring enn det for å få mestrende og trygge barn. Men det betyr ikke at vi må gi opp det. Vi må på et vis sikre oss fremover at vi får måleindikatorer her som sikrer alle nøkkelinteressentene sine behov i dette. Og det er en faglig, veldig spennende oppgave fremover å bidra til å utvikle måleindikatorer på kvalitet i barnevernet, ikke bare på de dimensjonene som går på styring. Men sånn sett så er det med og gir oss da en oversikt over prestasjonene i transformasjonssystemet. Den
Neste prosessen vi ser på, den fjerde prosessen, det det vi kaller for verdiutviklingsprosessen. Og det koblingen mellom koalisjonssystemet og adferdssystemet. Det jo sånn at verdier viktig for, som drivkraft for den enkelte i et system. Og verdier også viktig i forhold til at ting håndteres på en etisk god måte. Og det jo mange sårbare prosesser i barnevernet som knyttet opp mot etikk og verdier, og som gjør at man må ha en ekstra årvåkenhet i forhold til det. Men innenfor verdier så ligger jo også det her med hvilken barnesyn har vi, hva tror vi om barnet, hvilken type pedagogisk syn har vi, hvilken utviklingsperspektiv har vi på disse familiene, tenker vi at dette her ikke er noe å gjøre noe med, eller er vi pågående og tror at vi skal med god hjelp hjelpe de fleste til å hjelpe seg selv. Altså så tydeliggjort hvilke verdier vi står for i vår tjeneste blir en del av ledelsessystemet sin oppgave og så da håndtere. Sånn at vi nettopp også kan viderebygge en kultur og verdier som preget av systemet sine behov, altså som barnevernet sine behov. Hvis ikke vi som jobber som ledere i barnevernet tydelige på hvilke verdier som ligger til grunn, så blir det de interessentene med mest makt og deres verdisystem som også kommer til å prege våre system. Den femte prosessen, det kaller vi for profesjonaliseringsprosessen. Det jo sånn at skal vi lykkes med selve oppgaveløsninger, skal vi lykkes med kjerneprosessene i transformasjonssystemet, så trenger vi jo kunnskap hos medarbeidere. Og det jo viktig at den kobling mellom den kunnskapen vi utvikler hos våre medarbeidere, eller hos andre aktører i systemet også, og de behovene som nødvendig skal være på plass for å lykkes med selve arbeidsprosessene. Vi ser jo nå for eksempel når vi får nye veiledere, at da må vi jo også utdanne personalet sånn at de håndterer de veilederne godt, sånn at dette ikke blir noe som blir opplevet som påført utenifra, og som jeg synes slitsomt å jobbe med. Så i tillegg så er det jo også viktig å jobbe med andre deler av kompetansen, altså med ferdigheter. Vi ser jo når vi jobber med barnevernlederutdannelse, hvor stor glede deltakerne har av å trene på å bli en bedre leder. Sånn at utvikling av kompetanse i adferdssystemet, sånn at vi skal lykkes bedre med selve arbeidsoppgavene, det da viktig. Sånn at man får medarbeidere som har den kompetansen som nødvendig til å realisere vedtatt mål på kort og lang sikt. Det er ganske interessant fordi at vi kan jo tenke oss i dag at vi bygger kompetansen inn i veiledere, inn i standardiserte opplegg, versus at vi bygger kompetanse inn i hodene på folk, som kan bruke kompetansen og som en form for faglig skjønn. Dette balanserer vi hele tiden. Sant? Og per i dag så er det mange som mener at barnevernet vil ha behov for flere standarder, sånn at vi får den samme måten å håndtere utfordringer på, uavhengig av hvor vi bor i Norge, uavhengig av hvor stor barnevernstjenesten og så videre. Men samtidig vet vi jo det at utfordringene i barnevernet er så kompleks at hvis vi ikke har folk som er dyktige til å bruke og stole på sitt kliniske skjønn, så går dette her fort i stå. Så igjen, ledersystemet må balansere dette her, sånn at vi standardiserer der det er meningsfylt, og så har vi rom for og faglig trygghet til å utøve skjønn der det er nødvendig. Dette her prosessen, den som den sjette, da, det kaller vi for ledelsessystemet og ledelsesutviklingsprosessen. Det betyr at vi som ledelse utvikler folkene i forhold til kompetanse, i forhold til verdier, i forhold til de målene vi skal jobbe med og forståelsen av det. Og vi utvikler også folk i forståelsen av hvordan de ulike interessentene skal forstås og ivaretas gjennom det her. Det viktigste er for, i denne prosessen at vi klarer å få medarbeidere som både er faglig kompetent, som er emosjonelt trygg, og som har en sterk motivasjon til å også fortsette med det her jobbinga. Nå har jeg gått gjennom de fire subsystemene, jeg har gått gjennom de seks prosessene, og da får vi til slutt det her som vi da beskriver som den konseptuelle foretaksmodellen, og som viser de her ulike prosessene og hvordan de her ulike systemene står sammen. Dette her er ikke nødvendigvis en modell som vi kan jobbe oss inn i og synes vi behersker raskt. Det trengs å diskuteres, men det er en dynamisk modell som gjør at vi stadig kan se og vi kan legge nye ting i det. Altså har jeg gått på kurs i
anerkjennende psykologi, eller anerkjennende kommunikasjon, så vet jeg at da har jeg et nytt verktøy for å gjøre noe med adferdssystemet. Har jeg studert utvikling av målindikatorer, så har jeg fått en modell for å gjøre noe med koordineringssystemet, og så videre. Fordi at det en systemmodell, så kan vi ta mye av den andre kompetansen innenfor disse prosessene, og så legge inn i det sånn at vi får utdypet, og at vi får enda mer konkret støtte i å løse de lederoppgavene vi har. Så sånn sett så er det en modell som inviterer til videreutvikling. Samtidig som den er med å sikre at jeg som leder hele tiden er på jakt etter hvordan utvikler jeg min kompetanse innenfor områder der jeg synes jeg er i behov for, eller der jeg ikke har tenkt så mye på at jeg trenger hjelp tidligere. Det vi ser når vi jobber med barnevernledere, det er at barnevernledere, som oss andre, de ønsker å bli dyktigere på det de er dyktige på før. Og derfor så trenger vi et sånt veikart som dette her, for å sjekke ut om vi også har kompetanse på de andre områdene. Som leder så er det ikke bestandig at vi har muligheten til å gjøre noe med enkle prosesser eller enkle systemer. Og da er det viktig å vite at da kan jeg kanskje jobbe med andre deler av denne modellen, eller dette systemet, for nettopp å komme til å få gjort de oppgavene som er bra, for å få hjelpe de her barna og de her familiene, og for å gjort de oppgaven og ivaretatt det samfunnsoppdraget vi har som ledere i barnevernet.